familien og vennene deres skulle dra ut på eventyr på det store ville havet med en båt som de hadde funnet på stranden. De fant ut at de ikke ville bestemme på forhånd hvor de skulle dra, for det er mye mer interessant å reise på den måten. Vi har ikke tenkt å bli borte for bestandig. Hvordan det? Jeg tenkte bare at vi kanskje ikke trenger alt det der. Man vet aldri med havet. Mumimamma da. Når vi kommer frem, må vi kunne gjøre opp ild. Vi finner nok noe. Det er mye hyggeligere hvis alle er gode og varme og får kaffe og pannekake. Men ungene vil ut på eventyr, kjære deg. Jeg har bare pakket det aller nødvendigste. Skynd dere litt nå da! Mummi! Hei, snorkfrøken! Oi! Du kunne falt ned og slått deg. Neida. Du burde være litt mer forsiktig, Mummi. Ta det med ro, si meg, skal broren din være med? Nei, han hadde ikke lyst. Han sitter bare der med nesen i alle tegningene sine. Jeg er så spent. Tenk at vi skal dra av sted med en ordentlig seilbåt. Skal vi ikke dra snart? Det ser ikke akkurat ut til det. Skal dere ta med alt det der? Ja, dessverre. Mumimamma skal alltid dra med seg så mye. Si meg, Mummi, hvor har vi egentlig tenkt oss? Vet vi det, pappa? Ikke ennå. Hei, Hemul! Mm? Har du funnet en sjelden plante? Nei, jeg tror faktisk jeg har den i samlingen min alt. Si meg, skal dere flytte? Neida, bare ut og seile. Så det har ikke vært noen å spurte til båten enda? Nei. Men hva skal dere med så mye bagasje hvis dere bare har tenkt dere på en liten båttur? Kast anker! Ei, ei, kaptein! Kast anker! Alle mann på dekk! Alle mann på dekk! Hardt til styrbord! Hardt til styrbord! Er ikke mummifamilien her ennå? Nei! For en deilig dag! Jeg lurer på hvor vi skal dra. Det vet vi ikke ennå. Jeg vil ikke at vi skal dra så langt. Hvorfor ikke? Du skjønner, jeg er ikke så flink til å svømme. Så hvis vi skulle forlise, så kommer jeg bare til å bli til bryderi. Det ser ikke ut til å være fare for uvær. Alle mann ombord. Mumimamma, vi, Mumrik, Snorkfrøken. Kom igjen, Humul. Nå skal vi dra. Skal du også bli med? Mummipappa sa at vi kanskje går i land på en øy, og da kan det tenke seg finne noen sjeldne planter. Fort enn nå, Sniff! Båten er jo full. Det er nok plass til deg også. Kom nå da! Fort da! Hvis jeg blir med, så kommer båten bare til å synke. Ikke tøys da, båten ligger jo høyt på vannet. Bare se. Der ser du. Men en til er det sikkert plass til. Ikke sant, pappa? Jo visst, og vær rolig og fint. Kanskje en annen gang. For en reddhare. Mumipappa, la oss dra. Ja, nå drar vi, Sniff. Det kan dere bare gjøre. Dessuten synes jeg at noen burde holde øye med mumihuset mens dere er borte. Så omtenksomt av deg. Hvis du blir sulten, står det pannekaker på kjøkkenbordet. Takk for det.
Ikke vær redd for meg. Det er virkelig leit at Sniff ikke ble med. Han er en ordentlig pyse. Husk, han er ikke så flink til å svømme. Jeg tror han er for glad i mat. Dette er livet, hva? Ja, kjære. Vi har visst havnet i stilla. Skal jeg ro, pappa? Ja, gjør det. Kanskje snusmumrikken hjelper deg? Det kan jeg godt. Dere må ro fortere. Jeg ro så fort jeg kan. Kaller du det fort? Vi kom jo ikke av flekken. Jo da, det går bare litt langsomt. Tenk om dere hadde vært mine galeislaver. Det må være veldig sterk strøm akkurat her. For en tragedie. På denne måten får jeg ikke skaffet meg noen nye planter. Ja, hvis du kaster ut en krok, kunne du begynne å samle tang i stedet. Det vokser mye rart i havet. Jeg skulle ønske noen kunne skaffe litt vind. Mange sjømenn har forlist på stille hav. Mumme, pappa! Der borte er det en øy! Den er alt for liten til å bry seg om. Ikke for meg! Se, vi beveger oss selv om jeg ikke ror. Det har begynt å blåse opp. Se, for en vakker øy. Det ser ut til å være en fin havn der også. Og det er sikkert masse sjeldne planter der. Bare det ikke er sjeldne ville dyr der også. Jeg lager en gruve av sten, så vi kan koke kaffe og spise varme pannekaker. Men jeg håper dere vil hjelpe meg å lete etter litt ribbe. Pappa, jeg svømmer i land med fanglinen. Her har du jo en masse nyttige ting. Jeg sa jo det. Vi skal leve barskt, men bekvemt. Jeg lurer på om vi er de første som har satt våre ben her. Takk skal dere ha. Er det noe annet du trenger? Nei, ellers takk. Kanskje jeg skulle gå og undersøke øya? Ja, det var en god idé. Blir du med? Nei, jeg blir her sammen med Mumimamma. Her har du ved til et helt sankthansbål, Mumimamma. Åh, så mye ved. Vet dere hva? Jeg tror dette er en øde øy. Ja, det virker nesten sånn. Jeg har ikke sett noen andre her. Men det har jeg. Hvem har du sett? En som har akkurat passe stor. Hva mener du med passe stor? Sånn som meg. Hvordan så han ut? Jeg så ikke så nøye etter, men han var litt hvit, nesten som et spøkelse. Sier du det? Vel, kanskje det var et spøkelse. Hør nå her, tror du meg ikke? Jo, visst gjør jeg det. Du trodde sikkert at du så noe. 3 støvbærere og 7 grifler. Aha, meget interessant funn. Meget interessant. Snakk om flaks at vi fant denne øya. Den er jo full av sjeldne planter. Hva er nå det der? Du
store, et barometer. Det står på regn og vind. Det er nok ødelagt, tenker jeg. Hei, hvem er dere? Hva gjør dere her? Og hva er det dere vil? Dere prøver å fortelle at det er deres barometer. Men så si hva dere vil nå da, og ikke tramp i stykker alle blomstene. Jeg har en mistanke om at det My så var en hattifnatt. En hattifnatt? Er det en slags spøkelse? Ja, de ligner faktisk litt på spøkelser, men de er helt ufarlige. Det er noen som roper på hjelp. Det høres ut som hemulen. Hjelp! Gå bort! La meg være i fred! Hvordan har du klart å få hattifnattene så sinte? Jeg vet ikke. Jeg bare banket på denne stolpen her. Det kan da ikke ha blitt så sint over så lite. Jeg banket litt på det barometret også. På barometret, ja. Det skulle ikke forundre meg om de har fått det for seg at du ville ta det med deg. Kjære Mumrik, forklar dem at jeg absolutt ikke vil ha det, men gjør det fort. Men hvordan skal vi få dem bort? Skjønn dere, jeg holder på å gli ned. Vi må se å gjøre noe. La meg tenke litt. Bort, skjønn dere. Jeg har en idé, Hemul. Hattifnattene hører og ser svært dårlig, men følesansen deres er utmerket. Så prøv å vippe stolpen fram og tilbake med små rykk. Sånn, mener du? Fortere, fortere. Nå begynner de nok snart å få en ubehagelig følelse i fotsålene. Bare vent og se. Jeg orker snart ikke mer. Driv på, Hemul! Hjelp, jeg faller! Tror du virkelig at det der hjelper, Mumrik? Hemul! Er du ok, herr Hemul? Elendige hattifnattkryp. Barometret tar jeg med meg som straff. Det er best du lar det være. Hvorfor det? Det er jo ødelagt uansett. Hvordan vet du at det er ødelagt? Se for et deilig vær vi har da vel. Og likevel står barometret på regn og vind. Tenk å få pannekaker midt i villmarken. Ja, det kan de takke Mumimamma for. Ja, Mumipappa er alltid så flink til å planlegge alt mulig. Det står på 0-0. Det er det laveste et barometer kan stå på. Det blir storm. Ja, det blir et forskrekkelig uvær hvis barometret til hattifnattene viser rett. Er du sikker? Kanskje barometret virker som det skal likevel. Bare se der borte i horisonten. Det ser virkelig truende ut. La oss reise hjem før det begynner. Hvis det blir storm, kan vi ikke reise i det hele tatt. Men vi rekker vel hjem? Men snorkfrøken, tenk så dumt det ville være hvis vi reiste hjem igjen allerede nå. Vi har jo ikke rukket å undersøke den andre siden av øya. Jeg har lyst til å se mer til de der hattifnattene. Ikke jeg. Ikke nevn de hattifnattkrypene. Jeg synes vi burde reise hjem. Hva synes du, Mumimamma? Det er du som er kaptein, vet du, kjære. Ja, visst. La meg få lov å tenke litt. Thank you.
Vi blir her hele natten? Jeg tror det, men nå må vi få opp teltet før det begynner å regne. Teltet? Selvfølgelig, det nytter ikke å reise uforberedt på en sånn tur. Du har virkelig tenkt på alt. Men aller først må vi se å få rullet sammen seilet, og båten må opp på land. Og hiv! Og hiv! Og hiv! Og hiv! Og hiv! Og hiv! Det var det. Jeg tror båten ligger trygt her. Bølgene vil nok ikke nå helt hit opp. Nå opp med teltet. Bort. Det ble kanskje litt for mye for deg, dette, Hemul. Nei, bare bli sittende, du. Ja, det tok sannelig på. Når du er blitt uthvilt igjen, så må du for all del ikke glemme å binde fanglinen fast til et tre. Det er veldig viktig, Hemul. Man vet aldri med havet. Stol på meg. Da setter vi i gang. For en dag. Hvor store en sånn blomst har jeg aldri sett før. Se der. Denne blomsten må være fryktelig sjelden. Mumrik! Hvordan ser det ut? Nå kommer regnet faren over sjøen som et grått forheng. Kom, Mumrik, vi blir gjennomvåte. Vent. Hvorfor det? Dette er så spennende. Hæ? Det er noe helt eget å stå og se på havet når det bygger opp til storm. Bare kjenn på været. Jo, visst. Men jeg foretrekker å ikke bli våt. Du har rett. Jeg lurer på hva hattifnattene gjør nå. De venter på at det skal begynne å tordne. Tordne? Hattifnatter blir alltid elektrisk i tordenvær. Er det sant? Åh, det regner. Oi, ja meg, for et vær. Ja, nå har vi det rett over oss. Men du er jo helt gjennomvåt. Takk skal du ha. Ikke vær redd. Jeg skal beskytte deg. Det skal være visst. Men nå er det over, snorkfrøken. For et funn jeg gjorde i dag. Hvis man befinner seg på en øde øy under en storm, slik som Mumifamilien og vennene deres gjorde, er det bare én ting å gjøre. Sitte og vente til stormen er over. Men hvis vannet stiger, og båten glir ut på havet,
er det noe helt annet.